For å ta vare på deg selv, må du kjenne deg selv. Du må vite hvor dine grenser går, og hvis du er tydelig på egne grenser, kan du møte verden og andre mennesker med interesse og åpenhet. Hvis du synes det er vanskelig å sette grenser, må du være litt på vakt, så du ikke havner i en situasjon hvor du ender opp med å si ja, når du egentlig tenker nei, nei, nei. Med grenser av stål kan man senke skuldrene og være engasjert og nysgjerrig, fordi man vet at man med letthet kan hevde sine grenser ved behov. For å ta vare på deg selv, må du også sørge for å eie det du gjør. Hvis du gjør det meste fordi du må eller burde, blir livet en kamp om å holde hodet over vann. For å ta vare på deg selv, må du alltid ha en passe avstand til eget ego. Alt du tenker, føler og foretar deg, og alt andre mennesker mener og synes om deg, er ikke absolutte sannheter, men øyeblikksopplevelser du selv kan velge hvordan du skal forholde deg til. Men selv om du tar eierskap til eget liv og sørger for å driftes av en indre motivasjon, må vi alltid gjøre mindre attraktive oppgaver. Men også her er det mulig å finne frem til vinn-vinn-situasjoner, hvor man kobler kjedelige ting til noe som er mer lystbetont. Det er også viktig å beholde lekenhet og humor på de fleste områder i livet, selv om livet tidvis kan være veldig alvorlig. Det er mange såkalte life hacks man kan ty til for å ivareta seg selv, og i dagens øvelsesepisode skal jeg komme med mine favorittstrategier hva angår egen ivaretagelse.